Der, der, ja. Nydelig. Nei, ikke alle er like imponert over det nye navnet til musikernes felles organisasjon. Oi, sånn. Det var ikke pent. Språkrådet reagerer på det nye navnet Creo. Det synes vi i Språkrådet er et uheldig navnvalg. Språkrådet mener jo at navn på institusjoner bør være selvforklarende. At de bør si på informative og si noe om hva virksomheten driver med. Det mener vi at Creo ikke gjør. Det som gjorde at vi valgte dette navnet var at vi fikk ikke et beskrivende navn som vi hadde før, Musikernes Fellesorganisasjon, med en forkortelse MFO, men vi fikk et assosiativt navn med en beskrivende undertitel, hvor alle medlemmene kan relatere seg til navnet vårt. På reaksjonene, da, både fra de vi samarbeider med, men også fra medlemmene, faktisk utelukkende har fått ros for navnebytte, og folk mener at det er et veldig godt navn.